Ja, hola amigos. Det er byfest i Merida. Det er 1. september. Og den starter med et familiesykkeløp som blant annet går gjennom parken rett ned forbi huset vårt. Jeg tenkte at bildene bare skulle få lov å tale for seg. Vi har nå tenkt oss en tur på festplassen i ettermiddag og i kveld, så kanskje det kommer noen bilder ifra det i morgen. Dette her er vel sånn som jeg vil kalle for langsom TV. Se så lenge du gidder. Ha en riktig god dag. If you don't have any art, you're pretty much lost.